Alt er mulig. Det er ingenting som bør begrense deg i noe som helst. I Supra-serien så ser vi etter nyutdannede studenter fra UiA som er nysgjerrige, åpne og interessert i teknologi. Hei, jeg kommer fra Sparebank 1, SR-Bank i Grimstad. Dere studenter er nå på utkikk etter jobb, og som sikkert søker. Mitt tips til dere er å smile og være dere selv. Jeg kommer fra Capgemini. Vi er et internasjonalt IT-konsulentselskap som driver med kjempemasse spennende innen IT. Følg oss gjerne på Instagram, capgemini.no, og se hvordan det er å leve som konsulent. Gi rom for fri, og gi rom for den frie tanke. Følg med på hva som skjer. Vi lever i en revolusjon, og du som er ung, som ikke er farget av livet ditt enda, du har muligheten til å forandre på alt. Der mulighetene er uendelig. Love, Alex.